du arbeider jo også der nede på supermarkedet. Ja, ja, ja. Jaha. Ja, det finner du givende. Hæ? Ja, jeg eller, er du glad over å arbeide der nede? Pappa, lurer på om du liker det. Ja da, ja, ja, jøss, ja, jeg liker det jævlig, ja, yeah, ja. Yeah. Jeg liker det veldig godt, ja. Yeah. Jaha, jaha. Ja, det er jo et populært sted, jeg tror faktisk at hele menigheten handler der nede. Ja da, pappa, alle handler der, ja. Det er så billig, vet du. Jaha, ja, billig, ja, ja. Ja, apropos billig, jeg synes innehaveren der nede burde sette fingeren på visse ting der nede. Det er visse blader man selger der nede. Man stiller dem sågar ut, og jeg vil si, mine unge venner, at det er blader av et ytterst, ytterst forferdelig innhold. Snakker du om cocktail nå, eller? Hva sa du da? Han sier at det er sjokkerende. Ja, ja. Ja, det er sjokkerende. Ja, det er, ja, jeg finner nesten ikke ord for hva det er. Det er veldig styggelig. Ja, jeg, vet du hva? I det siste nummeret, så var det bildet der av en sjøge. Ja, det var enda på side 8. Og jeg vil si at det var et bilde som fikk meg til å, ja, tenke på Belzebub. Det er fru Smitt, det er jo da med de bubbene. Hva sa du? Det er fru... Nils er veldig opprørt over sånne ting, pappa. Ja. Ikke sant, Nils? Jo. Fysj av meg. Ja, fysj av meg, ja. Ja, det kan jeg være enig i. La oss si det om igjen. Fysj av meg! Fysj av meg! Fysj av meg! Ja. Å, det er så godt å høre at unge mennesker sier fysj av meg, for det er jo umoralen nå for tiden. Den er jo forferdelig. Ja, huff av meg. Det er jo bare sånn pip-pip overalt. Hva sa du nå? Du må unnskylde meg, Nils, men jeg hører litt dårlig. Ja, og takk for det. Hva? Du, Nils er helt enig med deg, han, pappa. Ikke sant, ja. Nils? Ja, helt enig med pappa! Du har vist truffet en riktig hyggelig mann her, Trine, hva? Nei, der har vi mor med suppen. Ja. Far på først. Ja, takk, mor. Takk, ja. Til gjesten. Si meg, Trine, har han en god sangstemme? Å, ja da. Mor, da tror jeg vi tar en liten allsang etter middagen. Ja, jeg er sikker på at mor trakterer orgelet for oss. Ja. Det blir moro, vet du, pappa. Vær så god, typa mi. Takk. Yes, her var det langgrunn. Bare spise og kose dere da. Ja, la oss be. Ja, kanskje du vil ha gleden av å lese bordbønnen, Nils? Hva? Han gærne, eller? Ja, ja da, han gjør veldig gjerne det, han, pappa. I Jesu navn går bord til værs, og vi får mat. Og vi får mat i vilden sky. Takk. Og amen. Amen! Amen. Er det ikke hyggelig med ungdom i huset, Sofie? Jo, det er det, kjære. Jeg kan ikke si at jeg har sett deg i kirken. Meg? Ja. Nei, du skjønner, han går i den kirken moren han sogner han. Ikke sant du gjør det, Nils? Jo, hele tiden, det. Følger du din mor i kirken? Ja, men det var det hyggelig pent gjort av deg. Ja. Si meg, din mor er kanskje litt skrøpelig? Ja, litt sprø i beina, så. Ja. Ja, der også. Hva skal det bety? Jo, ja. Litt spøk må vi jo tåle fra de unge, ikke sant? Ja, for det var spøk. Ja, det kan du høre, Sofie, det var spøk. Ja, jeg synes jo ikke alltid at det er passende med en spøk, da, især ikke om sine foreldre. Ja, hva gjør nå din far? Nei, han rusler for mange. Han har gått bort. Men det er i slike tunge stunder man søker trøst i skriften. Ja. Får jeg lov å anbefale Lukas 12-16? Ja, da gjerne for meg, bare klem i veien. Ja da, man trenger all den styrken kan få slik verden er i dag. Ja, det er så riktig. Det minner meg om en liten historie jeg må fortelle. Og da sto jeg i min røktet min domt som parkeringsvakt, og da kom en liten gutt.
Da kom den liten gutt bort til meg og stirret på meg de blå øynene, og så sa han: "Vil du hjelpe meg helskinnet over?" sa han. Ja, men det var da morsomt av en slik liten gutt å si det. Ja, det var det. Og så svarte jeg: "Kom med meg, min sønn." Ja, jøss, har du en bror? Ja, det var jo rent billedlig talt. Ja. Absolutt. Si meg, spøker han nå igjen? Ja, da, han gjør det, mamma. Ja, det. Det var jo også ganske pussig da. Ikke sant, Sturle? Ja. Hva er du ler av? Har jeg suppe på nesen? Nei. Hvorfor ler du da? Du skjønner det, Nils, at... Jeg gledes ikke å fortelle at forleden søndag, så hadde jeg suppe på nesen. Og da lo mor så godt. Hun har ikke ledd så godt på 5 år. Du skjønner det at her har vi det innmari gøy. Hva er det du tisker med den unge mannen om? Jeg bare minner Nils på at vi skal på gospelkonsert, ja. Skal vi det? Ja. Kumbaya, my lord! Men da tror jeg vi sier tusen takk for maten, ja. Ja, og amen til fruen. Ja, men oksesteken var varm. Ja, så tror du han Nils var som middagsgjest da, Karl? Nei, det må jo være full katastrofe, det der. Ja, hvis Nils ikke